momento. Ubud til å være turist. Altså Ubud, landsbytempelet til Nimade. Ikke Nimade. Ikke ditt tempel? Jeg kommer fra Tabanan lang. Men på løpet kommer jeg. Andre stoppen på ultimate turistdagen på Bali. Anita er trøtt. Litt. Nå skal vi inn i Monkey Forest. Terje skal hjem.
Ok, nå er det meg og kompisen min i Monkey Forest, som er vlog champions. Hei! Du, hvor skal? Så. Vær så interessert. Kjem og gå. Dette er altså den berykta menneskerasen som reiser land og strand til fjerne plasser for å ta bilder av andre raser. Fascinerende hvordan de kommer på dette. Han svinger seg i toppen av et tre. Vi hører om håndhetene på vei. Og Julius, vi venter på deg. Vi har ikke sett ham før, men vi kjenner ham som TV-sjarmør. Det koster mye å bli populær. Er det noen som vet hvor stjerna er? Her kommer Julius som alle vil se. Han svinger seg i toppen av et tre. You're welcome. Where we go? No, if you need to let me. Oh, okay.